Hva ser De på da, frue? En fet skrekkfilm, ass. Nei, uff. Dette blir litt for vulgært for meg. Sånn tilstelninger, vet du, hvor det er sånn nakendans. Ja, og noe som er enda morere, det er det der som man har begynt å kalle for sånn striptease. Gud, fredens navn. Går det an å si slik på fjernsynet? Lættis.